En podcast fra NRK. P13. Dette er Radioresepsjon. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon. NRK P13. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and bawdy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all land. The Landlord's Daughter! The Landlord's Daughter! Whoa! Give me five! Five! Give me five! Give me five! Jeg ser noen har tatt ned den gamle symaskinen fra veggen og det der vaskebrettet fra gamle dager. Hæ, hvorfor har du tatt vekk det? Det er Landlord's Daughter! Landlord's Daughter! Det er de gamle skia, treskia da, som skjer her. Det er bøtte med, har du tatt nå? Ja, den er den som har over skulderen. Øken eller åken eller hva det er. Ja, for å se på Malsen & Donkey, ja. Vaske vegga. Skal du pusse opp her, eller? Nei, det får du ikke lov til. Ja, det god stemning i hvert fall. Hva har du glass i dag, Bjørte? Jeg har Irish coffee, English sneezy og Scottish vomity. Ja. Koff. Og vomit. Ja. Det, nei, altså, jeg er hjertelig dommer, jeg. Leiland! Å, nei. Tore. Peroni! Espen Nori. Nei, Ropol Oni og Espen Askeladd Oni. Nå må jeg skjønne deg før underlaget blir borte, sånn. Jeg har en Bacardi, Babusti og en Batrandi. Ja. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Velkommen til radioresepsjonen, dere. Og da med dere så mener jeg lytterne våre, dere der ute, eller du som hører på, eller dere som hører på, det kommer an på. Hvis du alene, så er det deg, henvender vi oss direkte til deg. Hvis det dere, så henvender vi oss direkte til dere. Hvis vi sier dere, og du hører på alene, så føler du sånn, hæ? Hva med andre er dere snakker til? Ja. Men det er mange lytter, ikke sant? Men det føles ikke unikt, det gjør nok ikke det. Nei, det gjør nok ikke det. Men dere er mange, og nå har ikke jeg noen statistikk på om dere blir flere, men det holder seg rimelig jevnt, i hvert fall. På nedlastingstoppen, podtoppen, som er utviklet av Kantar, som er tidligere kjent som Gallup, Norsk Gallup Institutt. Er det det heter TNS Gallup, og så heter TNS Kantar, tror jeg faktisk, og så bare Kantar. Før det heter bare Gallup. Ja, bare god gamle Gallup. Og Gallup som ringer. Ja, jeg får ta den da. Men så er det jo Telenor. Du har jo tatt den allerede da. Hva sa du? Du har jo allerede tatt den da. Ja, jeg kan si. Men skal jeg ta intervjuet? Ja, skal jeg ta undersøkelsen? Ja, skal jeg få ta den da? Jeg synes det er moro, jeg skjønner meg på sånn undersøkelse. Ja, jeg synes det er moro jeg også. Selv om jeg vet at det hjelper privateide bedrifter til å øke omsetningen, så synes jeg det moro er. Men jeg må bare si at i disse koronatider, som jeg også synes er helt greit å si, og jeg diskuterte med Ingvild Bryn her nede, jeg møtte henne i TV-serien, som kjenner Bryn også godt. Hei, Ingvild. Jeg er veldig opptatt av språket her i NRK, og sender stadig mailer ut om hvordan man burde bruke språk. Hun er jo språkpersonen her i NRK. Språkkontakt, rett og slett, tror jeg man kan bruke henne til. Man kan ringe henne når som helst, og så første nyttårsdag, klokka 3:30 om morgenen. Hvilket språk er dette? Ikke sant? Eller man var kinesisk stener. Takk, jeg var litt vid, om det var nordkoreansk. Og det jeg det! fant ut av er at jeg har vært flink til å benytte meg av tjenester og varekjøp for å stimulere den norske økonomien. Ja. Jeg har kjøpt håndverkstjenester, jeg har vasket bilen på innsiden, jeg har gjort mye sånne ting som, for å stimulere økonomien. Men hva med fotmalerne? Fotmalerne har jeg, men de sender jo bare julekort uansett, og så sender de regning med. Kan jeg bare si en ting om de fotmalerne? For det er mange som snakker om det der det munnen og fotmaleren og sånn. Ja. Jeg har aldri hatt noe med det å gjøre. Jeg har aldri fått noe kort eller noe fra noen fotmalere. Men du får jo julekort til rundt jul, og så må du betale for det basert på samvittighet, da, for du har jo fått kortene. Ikke jeg. Okay. Men det jeg gjør, er at jeg får kortene, og så kaster jeg de bare i søpla, for da får jeg ikke dårlig samvittighet, for jeg sender jo ikke videre, da hadde jeg fått dårlig samvittighet. Ja, selvfølgelig. Jeg kaster de bare rett i søpla. Jeg gjør det også, men jeg kaster de i søpla med beina. Det er så jævlig funny. Med føttene, det er helt sant. Beina er det som er over føttene. Ja. Og under balla.
Ja, jeg skjønner. Mellom balla og føttene. Helt riktig. Helt riktig. Men så dere han, det var sånn kjempegøy, eller litt tragisk klipp også da på VG eller en eller annen avis for et par dager siden, han som hadde cerebral parese som rana banken med pistol i, på føttene. Nei, hva er det du sier? Ja. Det er jo det morsomste jeg har hørt. Ja, det burde jo vært forsidestoff. Ja, men det var på en måte på forsiden også. Ja, og dette er jo alt på forsiden. Ja, det er jo det det er. Nei, så han kom inn med rullestol, eller han var vel inne allerede, for han brukte sikkert så lang tid på vei inn da. Ikke noe galt i tempo, for all del, ikke kritikk av tempo. Men han hadde i hvert fall, det var overvåkingskamera som filmet da han holdt pistolen med begge føttene. Og hadde vel store tofotspistol, ja, så hadde han brukt en lange mann på avtrekkeren da, vil jeg tro. Eller hvilken lange mann har du tenkt på? Nå tenker jeg på den tå nummer to. Ja, altså peketå. Peketå. Ikke ringtå. Nei, ikke ringtå. Kan ikke peke med, altså kan ikke få ringtå inn i avtrekkeren på et pistol. Nei, det er jo helt at, og vanskelig å si, det er jo veldig krevende. Hvor mye utbytte kom han unna med? Null, fordi at han ble mottatt med... Var det tatt av det handicappede politiet? Ja, okay. Det er ikke helt der. Og det er politimann som kjører med føttene liksom, det er helt klart. Nei, ja. Han ble satt på en handicap-celle. Litt tilbake, kan jeg bare si litt om Ingvild Bryn og sånn, altså ja, Dagsrevyen Anker og sånn, de er ofte mye mer køddende i virkeligheten. Superkøddende folk? Ja. De er køddende, ass. Jeg møtte jo... Tom Nilsen, kanskje mest køddende av alle. Husker vi snakket om Rima Iraki? Ja, at hun er lav, ikke sant? At hun er litt lav. Kortere enn Nina Oving, for eksempel. Ja, men likevel høyere enn Per Egil Hegge og Stanghelle. Jo, men det som skjedde meg her, var det i forrige uke, eller uka før der, etter at vi hadde snakket om det. Prøv å ordne på uken. Ja, men det, okay, det var tidligere. Tidligere. Så snakket vi om hvem som skal intervjue Harald Stanghelle og sånn, og da, dagen før, så hadde nemlig Rima Iraki vært anker, da sammen med, var det Atle Bjørstrøm da, jeg husker ikke helt, men i hvert fall så hadde de hatt hatt på Dagsrevyen? De hadde hatt Harald Stanghelle på besøk, men så hadde da altså Atle Bjørstrøm intervjuet Harald Stanghelle. Nei. Så jeg møtte Rima Iraki og sa ikke hei eller noe, sa bare, så du på det i går? Hæ? Vi hadde Harald Stanghelle, og så var det Atle som tok intervjuet. Jeg sa det, jeg er like lav, så slipper han stå på kasse. Vet du hva, jeg sa det. Og jeg lo, for jeg synes det var så koselig at vi snakket til meg. Ja, men koselig, ikke humoristisk. Ja, det var morsomt da, at hun hadde liksom fått med seg det, at vi hadde diskutert det på radio. Hvorfor sa hun ikke noe til vaktsjefen eller ansvarlig redaktør om at dette var feil? Kanskje evalueringsprosessen eller noe. Dette var i forbifarten. Ja, hvem synes du er sjefen i Dagsrevyen? Sånn sjef? Eller, ja, hvem er det du går til hvis du skal henvende deg til sjefen? Jon Gelius. Han er jo på Sørlandet. Det virker som han har ganske mye makt i hvert fall, for det er vel ikke en eneste sending uten en reportasje fra Sørlandet. Nei, jeg tror han er del av avtalen hans. Og flytte til Arndal. Jeg flytter til Sørlandet, og da skal han ha en reportasje hver dag. Han er så høy og skummel, vet du. Men, så viser det seg, han er veldig kødden når du møter han. Si det til naboen hans. Men det virker jo som han tappte eiendomstvisten på Røa i og med at han måtte flytte til Sørlandet. Ja, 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 det han gjorde. Han gjorde det til Sørsang. Gjorde han det? Ok! Punktum! Takk for at du kom orientert, Bjørte Kjøstheim. Vi skal ha dilemmas i dag. rr@nrk.no hvis du har et dilemma. Hvis du ikke har et dilemma, finn på et dilemma. Det er ikke særlig vanskelig. Ta et eksempel på dilemma. Bare på stående fot, Tore. Blå eller rød? Ja, Bjørte. Popcorn. Kjempebra. Bra. Popcorn eller ostepopp? Hva da? Blodpropp eller ostepopp? Kjempebra. Det går ikke for ostepopp, jeg. Ostepopp eller ostepopp? Ok. Send inn til oss i hvert fall. Dette kan bli en deilig fredag nærmer seg helg. Som du sier i Danmark, så sier du alltid deilig i stedet for god. Jeg sier sånn, ja, du har en veldig deilig datter. Så bare, hei, slapp av litt da. Hei, er du pedo eller danske faen? Så sier vi moské i stedet for kirke. Du gjør det. Og det er den vitsen. Det er han i Kristiansand som, og en dansk eller sånt, og så sier sånn der, med kikkert over mot Danmark, og så sier han sånn, ser du en kirke der? Ser du en kirke der? Og så sier han, moské. Ja, det er morsomt. Har du skrevet selv dette? Nei, det har jeg ikke skrevet selv. Mange ganger. Å, ja, ok. Og sett mange ganger. Jeg har skrevet mye vitser, men ikke akkurat den. Men ikke sånne type vitser har du skrevet, Tore. Nei, det har du ikke, ass. Nei, det har jeg faktisk ikke. Men jeg har skrevet det. Tore er ganske kødden, så kunne du ha gjort det. Men Tore er mye, altså i motsetning til Dagsrevy Ankre, så er Tore mye mindre kødden privat. Det er riktig. Ja, det er sant. Det er forskjellen på også... Bortimot kjedelig i privat. Jeg trenger ikke å avreagere med humor og kødd, sånn som de Dagsrevy Ankerne gjør. Jeg avreagerer med alvorlighet. Takk for at du kom, orienterte! Vi kan si at vi begynte med Don't Look Back in Anger. Sånn, si det.
Fortsetter med Christine and the Queens og I Disappear in Your Arms. Christine and the Queens og sangen, den heter I Disappear in Your Arms. Da snakker vi om ganske blubbete armer. Ja, det gjør man. Forsvinner helt ja, ja, ja. Ja. Og det er også når du holder albuen, når du, hva heter det, knytter albuen, altså du tar underarmen opp mot overarmen. Ja, for å spenne flekse med... Spenne flekse, ja. Spenne flekse. Du spenner... flex, ja. Bicepsen. Bicepsen. Ja, og hvis du da tar et nærbilde av akkurat der hvor huden folder seg, så kan du se ut som en mus. Du kan bruke det som mus. Nei, altså... Ja, en smågager, du vil skjønne det i hvert fall. Men det er i hvert fall veldig, man kan til og med bruke, altså det er et erot, kan bli et erotisk bilde hvis du har en pen albuen. Ja, for jeg er jo litt hårete der. Ja, du er det, men noen er jo hårete i musa også. Ikke sånn hårete, men jeg kan ikke snakke om det kvinnelige kjønnsorganet litt mer ryddig. Jeg ville bare ha frem dette poenget. Jeg synes det var relativt ryddig det Tore la frem her. Ja, sett det der. Altså, apropos det, så mener jeg bare den optiske illusjonen som er min favorittillusjon over alle. Som er og du har mange. Ja, jeg har en hel haug med optiske illusjoner som jeg holder veldig av, men den ene favoritten som ser ut så, hvor det da faktisk er en mann i bare overkropp med kortklippt hår som lener seg over en baby, men hvis du ser på det litt feil, så ser det ut som han står med rumpa i været. Ja, den er gøy! Ja, den er gøy, den er sånn. Altså, bedre enn det blir ikke. Det er min favoritt optiske illusion også. Ja, ja. Er det din favoritt optiske illusion? 3 av 3 har det som optisk favoritt illusion. Eller favoritt optisk. Blir riktig sikkert. Ja, sikkert viktigere stemme. All right. Ja. Jeg kan godt begynne å fortelle hva som har skjedd i mitt liv. Litt uenig om interiør med kona om dagen. Ja. Det skjer. For vi har gått for baderomsoppussing selvfølgelig, og så er det snakk om lyssetting av badet. Ja, og du vil ha lys underfra. vi var tidlig enige om at vi ikke skulle ha downlights av en eller annen. Det er litt trønder. Ja, men alle har vel hatt sin periode med downlights, så vi... Ja, vi er inne i en periode nå, vi. Ja, og vi hadde det også for stedet vi flyttet fra. Ja. Og jeg sliter med det selv, altså. Men jeg synes jo downlights gir et veldig godt lys. Enig. Ja. Men så tenkte jeg, ok, interiørarkitekten vår sa, kanskje vi skal droppe downlights og prøve noe sånn kulere eller noe sånt sted. Ok, så interiørarkitekten. Ja. Ja, vi har en som vi snakker med. Men hva slags kulere du snakker om, sa du? Analkuler. Med lys, fy faen da. Tenk det, det er jo fantastisk. Det er ikke noe morsomt, for det er analkuler, det er ikke gjennomsiktige. Du kan ikke ha lys. Kan være gjennomsiktige. Ja. Ikke de jeg har sett. Nei. Eller jo, faktisk, de var gjennomsiktige faktisk. Var det? Ja. Men de er ikke på en måte hule, sånn at du kan putte noe pærer inne der. Nei, og det som er en grunn til det er jo sikkert at det kan implodere i rumpa. Det er vel derfor man... Ja, de skal ha det. Eksplodere. Fordi det er vanskelig, for da må du ha noe sprengstoff inni analkulen. Ja. Og det har vel ikke du gjort. Du vet jo at anus er jo en muskel som alltid er spent, vet du, Bjørte. Ja. Så når du dør, det er derfor du driter på deg når du dør. Ja, og det er sannsynligvis du får til å oppleve det først. Ja. Nei, det er så typisk. Ja. Ok, men i hvert fall... Ellers jeg har dritig på meg fra før, sånn at akkurat den opplevelsen blir ikke ny. Nå dreit du på deg sist. Faktisk i Kroatia for et par år siden. Det tror jeg du fortalte. Ja. Husk at folk hører, når det er rødlys på, så hører folk hva vi sier. Jeg trodde bussen stod på neste stasjon. Nei, nå må vi snart gjekke på en øl her. Nei, vi kan gå videre. Jeg er superinteressert. Jeg spurte meg hva slags kule. Nei, som jeg kranglet meg, for jeg synes ikke det gir godt nok lys. Nei. Altså, downlights gir masse lys, men disse kulene er begrenset hva du får ut av disse små lommelykter som står i taket. Ja, det står, og du kan dimme de opp og ned. Så det er, nå er det liksom, det er for dunkert på badet der. Og ikke det at jeg har så mye behov for å se meg selv veldig, veldig tydelig i speilet der, men det er liksom, hvorfor skal det være dunkelt når man kan ha det lyst nok og du kan dimme det opp, men det begrenser seg da. Jeg vil likevel bare komme med en liten advarsel, og det er selvopplevd fordi jeg har da downlights på badet selv. Hvor mange da? Og ganske mye. Det ser ut som på en måte det ser ut som ryggen til en dinosaurus innpå der, med masse små sånn tapper. Vet du hva som har mest downlights? I verden? Nei, altså, da gjetter jeg Mark Wahlberg. Hvilken gruppe mennesker? Trøndere. Ja, håndverkere for Trøndelag. Ja, det tror jeg nok som har. Det er billig for dem. Ja, de kjøper innkjøpspris. Nei, og det er at hvis du bare har lys ovenfra når du er på badet, så virker herrebrystene veldig store. Ja, da får du en skyggeffekt under brystene. Nettopp. Og det gjør jo også for kvinner med vanlige bryster, men for dem er det jo et adelsmerke å ha store pupper. Ja, virkelig. Ja, sant. Men jeg vet du hva, jeg ser ikke, hvorfor, har dere ikke noe dimme opp?
legg på de kulene der, jo. Men det er ikke nok. Det er ikke nok guffe i det, ikke sant? Du kan ikke fyse på med 60 watt. Men 60, det er ikke noe som heter, det heter sånn 27E heter det. Ja, det er 10.000 lumen heter det. Det tilsvarer 40 watt. Det tilsvarer ingenting, det er bare pisspreik. Det er jo fake lys, det er ikke ekte lys. Ja. Men, det er det Donald Trump kaller det, er ikke det? fake lys! Ja, nei, så det er litt dårlig stemning nå, vi tekster ikke hverandre og sånn, så det ja, kan være greit å ha litt tid fra hverandre også. Ja, det kan det være godt, men der har vi sånn en uenighet, bare for å si at du ikke er alene, men at vi har jo downlights på badet, både her og der. Og blodtrykket må du ta gå. Jeg skal levere den i dag. Mm. Ja. Men der er det i hvert fall, der er vi litt uenige, for at min kone mener at en gang det har gått en downlights-pære, så skal den skiftes per omgående. Mens jeg mener at så lenge det er lys nok i de andre pærene, sånn, ja, så går ikke jeg opp på en taburett. Hvor mange har du da? Vi har nok 1, 2, 3, 4, 5 eller 6 oppe. Men så du venter at du, altså på dette spesifikke badet, så at, kan man gå helt ned til 2 gjenlevende pærer før absolutt, man skifter? Absolutt, det er ikke viktig. Jeg kommer an på hvor det er plassert i forhold til hverandre. Ja, men jeg mener at går en pære, der er jeg enig med kona di, går det en pære, så skifter du den pære. Ellers så er det Lassis hjem. Ja, men det er et Lassis hjem, det er jo mitt Lassis bad, da, for det er jo det herrebadet vi har oppe der. Ja, ja, ikke sant. Ja, så du har gått ned, det er oppebadet, det er ditt bad, ikke? Det er oppebadet mitt bad, ja. Du går opp Monsterkokke-trappa. Ja, jeg ligger jo allerede der på senga oppe, og så går jeg rett på badet. Jeg trenger ikke gå ned Monsterkokken for å komme på badet. Nei, men det må hun, helt nye lyttere, så er det sånn at gelendret i trappen opp til alle etasjen hos Bjørte ligner litt på en, ifølge Bjørte, ifølge Tore mer. Og ifølge kona til Tore, Livet, ligner på en Monsterkokke. Ja, jeg og Livet tok jo bilder av det i smug en gang vi var der, og vi har det bildet, og jeg er veldig fristet til å legge det ut, men jeg er redd for å bli anklaget for å være et dårlig menneske, rett og slett. Ja, kan fort bli det. Og for trapper. Ja, trappesarte folk. Ja. Nei, det, når du ser bildet, så vil du skjønne hva jeg mener. Ja. Jeg tror jeg har sett det bildet, så det, ja. Det er men ganske. Ok, jeg kan, min historie er på en måte ferdig. Mm. Er det noen som vil ta over stafettpinnen? Jeg kan godt ta over. Ta over, du tror. Jeg spilte begge dere, hver gang du gjør det der, så ser begge to på meg i frykt for at jeg skal bli sint. Jeg blir ikke sint. Jeg tror ikke det er frykt, jeg tror heller det er bare spenning. Jeg spilte tennis på Oslo Tennis Arena i går, og det har jeg ikke gjort siden vi spilte bort på Frogner Stadion sammen med pappa for kanskje, jeg vet ikke, 5, 6, 7 år siden. Det ble hei pappa! Hei pappa! Når er det du skal begynne med sånn tørkle i halsen, lurer jeg på, for nå har du begynt med seiling, du er opptatt av vin, ja. Du har begynt med tennis, altså du gjør bare sånne overklasse ting. Ja, og du er jo ikke, altså, i overklassen, du bor jo på Tøyen. Jeg har aldri lagt skjul på at hele livet mitt har vært den eneste lang klassereise fra Holmlia, og sagt det med sikkert, men jeg, nå er du jo opptatt av det, at det skal være klassereise? Nei, egentlig ikke, det bare faller seg naturlig at det er neste skritt i idrettsretning, det er neste skritt i drikkeretning, det er neste skritt i båtretning. Nettopp. Ja, hvilken retning i båt? Nei, altså, nord-nordøst. Ja, 190 grader. Hei, jeg tenker jo, Sten, at til mer sånn overklasse ting Tore gjør, til slutt så vil han jo ha ny overklassen, riktig nok som en ganske fattig en. Ja, men en av de fattigste overklassen. Fattigste overklassen, ja. Du må jo flytte også, Tore, snart. Nei, for jeg mener at det er fullt akseptabelt å være en del av, ikke overklassen, men en slags mellomskikt mellom øvre middelklasse og overklasse, og likevel ha bosatt seg på østkanten. Men det må være bevisst, det må være et bevisst valg når man gjør det. Og det, jeg føler at det er helt innenfor, men vi får se da. Det kan hende at Frogner trekker etter hvert. Jeg har jo trukket deg inn i sin skittende hånd. Ja, men jeg har jo ikke den der vinen og seilig og tørkelig halsen interessen som deg. Jeg bare synes det var en fin leilighet som var der. Ja, altså, jeg mener jo du, Steinar, trenger ikke stresse med hverken seiling, tennis eller noe som helst. Jeg bor på riktig sted. Ja, for du er på riktig sted. Du skal helst ikke stresse heller, for det er ikke bra for hjertet ditt. Nei, det er ikke det. Ja. Nei, ja, og det, ja. Men det er jo det at du går jo til på Frogner, sikkert til privat legekontroll og... Ja, det er Dr. Droppen, er ikke det fastlegen der? Ja, ja. Nei, jeg har ikke fast, det har jeg, jeg har egen fastlege. Ja, men jeg holder til det på Grønland. Ja, men du faktisk går jo bare til Dr. Droppin. Nei, jeg går til, hos legen min på Grønland, i Grønlandsleire. Ja, ok. Så det er, så nå blir jeg litt ned. Det er ikke Grønlandsreire. Har du ikke noen som kaller det det? Hva faen er det leire? Men handler det noe om leire, liksom? Leire og jordsmånne på Grønland? Jeg vet ikke, jeg har i hvert fall aldri hørt om noen andre gater som heter leire. Nei. Er det ikke leire? Altså, er det leire? Er det leire? Er det leire?
Samme det. I hvert fall spilte tennis. Jeg er ikke særlig god på det, men synes det er gøy. For det gøyeste med er jo, jeg har jo selv spilt bordtennis i Fokus bordtennisklubb. Okay, det har ikke så mye med hverandre å gjøre på en eller annen måte. Det har det absolutt. Det er rekkespill begge deler. Så... Rekkert, som det heter. Ja, det gjør det, men man uttaler ikke æren. I hvert fall synes ikke jeg det. Men æren? Ja, rekkert. Altså, det, noe... det heter jo racket. Ja, det heter racket. Ja. Det heter racket. Men det, jeg synes jo det er fascinerende der med tennis, med denne poenggivingen og jus og masse sånt. Ja, det er gøy. Det er gøy. Ja. Og så er det gøy at du får slå jævla langt. Det er langt å slå. Det er det som jeg synes er gøy med det. Bordtennis er det så kort å slå. Ja. Badminton, ganske langt å slå, men ikke langt nok. Ja, for det er badminton, så slår du jo hardt, så tror du skal slå langt, men den fjerde går ikke mer enn bare noen meter. Det er som om at den går ikke lenger jo hardere du slår. Du må finne et perfekt slag. Du burde jo begynne å spille tennis med sånn blykule, tenk så langt du slår langt. Å, fy faen. Hva er det for noe? Nei, altså, i stedet for en lett relativt lette tennisballen, ja, så er den mye tyngre enn blyball. Ja, bol, en boleball. Ja, vær forsiktig, Tore. Boleball. Bol, boleball. Ja. Eller krokketball, da, så er sikkert litt tyngre. Ja, krokketball er ikke laget av bly, er den det da? Nei. Den er bare laget av tre. Tre. Så, det var det jeg hadde å fortelle. Men hadde kona de sånn kort skjørt og sånt, eller? Han hadde ikke kort skjørt. Og joggebukse? Han hadde en form for en sånn sykkelshorts eller noe, som var veldig rart, for det, når du spiller tennis, så må du jo samle opp noen baller for å ha i lomma. Det synes jeg sikkert veldig godt da. Ja, hun hadde ikke i lomme, så hun måtte putte det inn i sykkelshortsen, og det så ut som hun hadde på en måte enten svulster eller svære testikler. Jeg synes som verdens største camel, tror jeg. Ja, det kan du godt si, men hun hadde ikke akkurat der foran skrittet da. Hvorfor ikke? Fordi det er vanskelig. Er ikke hun også litt med humor og sånt? Ja, men er det køden hun også? Ja. Men mer underholdning enn rent. Ja, riktig. Ok, Bjørte. Nei, det har ikke skjedd så mye. Jeg var bare, tok noen lette, bare for å varme opp til fredagen, så smakte jeg litt på et par pils i varene i går, ja. Mm. Og sånn at det vi har en diskusjon om hjemme, det er jo det at når jeg kommer hjem litt sent, så er jo alltid fysen på noe på, gjerne på sengekanten. Og nå tenker jeg ikke på, ja, nå, men nå tenker jeg på snacks. Eller ikke fysisk snacks, men... Altså ikke, mer, ikke kjøttsnacks. Ikke kjøttsnacks. Nei, eller, det kan faktisk være kjøttsnacks også, faktisk. Ja, da, men altså beef jerky liksom? Nei, bacon. Så tørr. Ikke så tørr. Nei. Greit, du hadde lyst på litt snacks på senga, men vi snakker ikke kjøttsnacks. Hva er det for snacks på senga? Nei, jeg ser på popcorn eller ostepopp og litt sjokolade. Han lever jo hubbubbarn. Min kone har gitt opp. Nei, tror jeg. Jeg synes jo det er... deilig, med litt sånn snacks i deg, kanskje må se en halv film eller noe sånt. Ja, typ halv film. Ja, typ halv film. Hvorfor har ikke du TV på soverommet ditt da? Jeg har jo Mac'en der da, men at, ja. Du har TV-taket, hvis du spiser ostepopp på senga når du kommer fra byen, da burde du også ha TV-taket. Ja, jeg vet, ja, det er fantastisk. Er taket det beste altså? Nei, men du vipper den ned. Ja, okay. Nei, men jeg har sett også en type TV som du kan få som er senket under senga, sånn at du bare åpner. Jeg har sett det. Ja, har du sett det? Ja, det er en morsomme video, det er slags meme der. Ja, så kommer TV-en opp der. Men greien er at under sengen hos oss det er så mye, altså bøss pop, ja, bøss. Ja, det sånn at jeg føler liksom det blir en kolossal støvsamler under der, i hvert fall hvis jeg har ansvar. Det er jo lov å rengjøre under senga av og til da. Ja, det sier min kone også, det er lov å rengjøre under senga av og til, sier min kone. Hva skulle du gjort uten kone av det, Bjørte? Ja, jeg vet ikke hva. Men det er til og med handicappet, i hvert fall var hun inntil nylig. Ja. Men hun får jo litt sånn fortgang i den handicap, eller hva heter det, blir bedre fortere der. Ja, ok. På grunn av meg. Tror du det? Ja, det tror jeg absolutt. Jeg tror hun blir bedre på grunn av deg. Nei, men du ser bare at hun må bare trå til i mangel på... Ja, så du mener at det er på en måte du gir henne, du gjør det vanskelig for henne for at hun skal bli frisk? Ja. Okay. Gode historier her i radioresepsjonen. Takk skal dere begge ha. Takk. Bare hyggelig. Vi skal høre Muse og Madness, eller Madness med Muse. Nei, det får vi se. Hei, vi er med alle respekt. Liker du rasisme? Elsker rasisme. Som tema vil du merke? Liker å bli kalt morrapuler? Liker du å holde det ekte? Kjem inn her. Da er denne podcasten for deg. Dette er fire dudes på 30 som sier ting som de kommer til å få sparken for om 10 år tidligere. Dette er Abubakar Hussein, Anders Nilsen, Galvan Mehidi, Sandeep Singh. Last ned med alle respekt og andre podcaster i NRK Radio-appen. The 1975 med sangen If You're Too Shy, Let Me Know.
Mm. Den er litt, det er jo toppen av ironi nesten. Ikke toppen av ironi, det er det ikke. Tuppen. Ja, det er sånn, ja. Ja, det er parentes, let me know. Jeg bare, bare sitter alle sammen her. At jeg er veldig, veldig genert med å si fra hvis det blir et problem. Men det kan hende at det er en fin sånn forsvarsmekanisme også. Eller bare gå hardt inn i det. Er ikke det, er det ikke sånn, Bjørte? Du som er litt sånn det gjelder, hjelper sikkert å hoppe ut i det, ja. Men det er jo litt sånn som de stammerne på Egertorget, for de som tar denne referansen. Hei, det er dere! som står på sånne bøtter, eller spann. Nei, jeg tror jeg egentlig de står på gamle ølkasser. Ja, jeg tror ikke de er så gamle. Jo, for det er ikke noe som heter ølkasser lenger. Er det sant? Ja, de er, altså ølkasser som... Hva faen har du forfraktet det fra grossist og inn til butikk? Altså, det er jo bare aluminium nå, vet du. Det er aluminium, og så er det bare en svær pall, så står det stablet opp. Ja, klart, korona, altså da snakker jeg med øllen, kommer jo fortsatt i kasser, men det er jo pappkasser. Kan, altså, stammerne kan ikke stå på de pappkassene. Nei, de det er helt riktig. Men, de må stå på plasskasser. Så det er gamle ølkasser de stod på da, og så prøvde de å si fulle setninger uten å stamme. Og noen fikk det til, andre fikk det ikke, og så jubla folk som gikk forbi hvis de var fornøyd. Men du har ikke opplevd å bli litt sånn møtt på gata, for, sånn stammere som trener seg? Ja, jeg har fortalt det tusen ganger at han har blitt... Ikke tusen, kanskje. 400-500 ganger. Ja, men det er på en måte en språklig virkemiddel. Men, ja, okay. Men jeg så på, nok så nylig en sånn episode av tv-serien Billions, og der er det en asiat på meglerkontoret som er veldig beskjeden. Han er veldig... Er det ikke det? Nei, bare en person. En person, ja. Med opphav et annet. Med mørkt hår, kan du si. Ja, med mørkt hår, ja. Mørkt hår, skjeve, skjeve rare øyne, kan du også si. Det tror jeg... Det, hvorfor ikke? Han hadde jo det. Ja, men det tror jeg ikke... Men det kan være vel like greit å si kines eller asiat. Hvis han var fra Kina, så? Ja, det er han helt tydelig. Helt tydelig, det kan være fra Vietnam eller Sør-Korea. Ja, ja, eller... Ja, ja, sant. Eller Nord-Korea. Ja, men altså, det er bare en mann da på meglerkontoret der som... Med mørkt hår, ja. Og han har problemer med problemer med å selge inn. Han har en idé på noe som skal liksom kjøpes da av aksjer og diverse. Men da går han til bedriftens psykolog, fordi han er sånn bedriftspsykolog, ja. Og hun sier bare, hopp ut i det, som du sa, Steiner. Bare liksom trø på. Og da selvfølgelig... Gjør handelen, eller? Ja, sånn. Nei, bare gjør et eller annet. Annet, hva som helst, slå deg løs, hold en tale, still deg opp, gjør et nummer, bla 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 bla. Og hva gjør han med mørkt hår? Det han gjør da, det er jo at de har inne noen folk som vil investere penger i dette fondet hans, Axelrods fond da. Axelrods? Og de vil bruke... Jeg har ikke sett på bilen, eller? Nei. Det er jo gutteserier, noen av alle gutteserier. Ja, jeg prøver å unngå det, ja. Så du på jenteserier, er det det du sier? Jeg ser på kjønnsnøytrale serier. Ja, det gjør ikke jeg, det gjør ikke jeg. Men i hvert fall da ender det opp med at... Hva skjer med han svarthåret fyren? Det som skjer er at når de har liksom nesten kontrakten i boks, så skal bare til å signere, så møtes de i heisen han her med mørkt hår, og alle de rike investeringsfolkene. Og da, hva slags hår er det? Grått hår, blått hår, rødt hår. Han er fortsatt med rødt hår, andre år. Han er sjef for hele investeringen. Axelrodden selv det. Er han i heisen her også? Han også i heisen. Ja. Og da plutselig får han det for seg at han skal strippe for hele gjengen i heisen der. Ja, det henger ikke på grep. Dette er litt av problemet mitt med litt Billions. Litt idétørke blant mannsfatterne i Billions. Ja, jeg synes det, for hvorfor skulle han finne på noe så dumt? Han er jo åpenbart en smart fyr som har klart å komme seg inn i denne fantastiske investeringsbedriften. Ja, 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 ja. Det er et nåløye for hissige investorer på Wall Street. Han får lov å jobbe der. Ja, ja. Så det henger ikke på grep i det hele. Men det begynner med dans, men så river han av seg skjorta og sånne greier. Ja, det er det dummeste jeg har hørt. Ja, det er kanskje noe av det dummeste. Han kunne sunget en sang, han er sikkert vant til karaoke og sånn, ikke sant? Ja. Hvorfor sier du det, Steiner? Fordi han er mørkt hår, vel? Ja, fordi han er mørkt hår, ja, selvfølgelig. Og karaoke er veldig stort i Kina. Ja. Nå er du rasist, du visste ikke at det var Japan. Du er rasist. Visste ikke at det var Japan? Altså, karaoke er mest vanlig i Japan, da. Åh, er det jeg lurte meg ut på det kinesiske hav? Du er rasist, jeg er ferdig med det. Greit. Okay. Vi skal snart ta snever-quiz, og det er du som har laget en quiz om deg selv, Tore. Ja, jeg har laget en quiz om meg selv, og det er ting som man kan ha plukket opp, som jeg har nevnt tidligere her i radioresepsjonen. Og så er det også spørsmål hvor svaret ikke har vært sagt uttalt. Bare spørsmålet. Hva sa du? Bare spørsmålet. Nei, men det er da ting som man skal kunne klare å resonere seg frem til ved hjelp av all kunnskap man har opparbeidet seg om meg gjennom årene, hvis man har hørt på i mange år. Tror du lytterne har noen sjanse til å klare dette? Ikke noe mindre sjanse enn det dere har, nei. Hvis du har hørt på mye radioresepsjon, og det vet jeg at det er mange flotte lytter der ute som har, så har de en like stor mulighet som dere til å klare dette. Ja. Vi bare undersøker at dere som akkurat har begynt å høre på radioresepsjonen også er flotte mennesker. Ja, ikke like flotte som de som har vært med lenge. Nei, selvfølgelig. Men dere kommer til å bli flotte en gang dere også. Men kommer de til å
kunne bli like flotte til, som de som har hørt på oss i 13 år, liksom. Hvis de som har hørt på 13 år, 14 år nå, gir seg, og så gir en pause på 13-14 år, og så kan de høre på 13-14, så er de akkurat på samme måte. Ja, det er eneste mulighet, da. Det er eneste mulighet. Snevekvis, etter at vi har hørt Katatonia og sangen om de to hovedpersonene i 90-tallsserien, og litt 2000-tallsserien også, tror jeg, nemlig X-Files. Her er Mulder and Scully. Ja da, det var selvfølgelig Katatonia og låta om de to hovedpersonene i TV-serien X-Files, Mulder and Scully. Gillian Anderson og han andre. Duchovny. Ja, så var vi i den sex-serien etterpå, som var veldig fornication. Ja, utrolig seksuell. Jeg skjønte ikke at det var ordspill på fornication. Jeg skjønte ikke før den Red Hot Chili Peppers-sangen kom, og jeg satt og hørte på teksten veldig nøye, at det er sånn, her er det rett og slett ordspill du går. Hvorfor skal du si Californication så mange ganger? Ja. Men hun er jo også med på sånn sex-serie et annet. Ja, det er noe sånn sexucation, eller det. Red Shoe Diaries. Nei, det var han. Ja, det var han. Hvor er det Gillian Anderson er seksuell? På HBO eller et eller annet der omkring. Serien om han som gikk inn i det huset og sånn? Nei, det er et eller annet. Nei, det er den irske serien. Hun er ganske seksuell. Hun er veldig kåt der også. Ja. Veldig, der er hun spiller kåt også. Ikke si at Gillian Anderson er kåt, det vet ikke vi. Det kan jeg ikke garantere. Men serien hun spiller var litt små. Men ofte så tenker jeg at hvis man spiller veldig godt og går veldig opp i rollen, så skulle man i prinsippet bli kåt av å spille kåt også. Det er ikke noe i veien for det. Altså. Det er selvforsørkende. Ja, det vet jeg. Vi skal til Snevekvist. Ja, og det er jeg, Tore, som skal lede dere trygt gjennom det i dag, og det handler om meg, ting jeg har sagt i radioen som det er mulig å plukke opp, og ting som man må kjenne meg litt bedre, men som også mange gjør der ute, fordi jeg har hørt på radioen i mange år, for jeg utleverer meg jo som orfan her, og det, da er det mulig da, å forstå hvor landet ligger. Så ingenting av det du har sagt her er blitt sagt på TV, alt er blitt sagt på radio? Jeg vil ikke love noe, men jeg har ikke vært så mye på TV. Du har vært på TV. Men det er jo ofte Frodo Pedersen. Ja, jeg har ingenting med det å gjøre. Jeg er med å forme karakteren, men jeg jobber ikke ut manus. Men sitter jo på manus gjennom gangen og sier, jeg hadde ikke vært morsommere hvis Frodo sa sånn. Jo, men det er mest liksom ordlegging og sånne ting. Ikke så mye her. Hva med at Frodo handler på denne måten her? Ja. Det har jeg ikke så stor. Har du spilt Frodo Kåt noen gang? Ja, jeg har spilt Frodo Kåt flere ganger, men mye av det har blitt klippt bort faktisk, for det ble for voldsomt. Det er noen kåte scener der, og det er jo Lisbeth i senga der. Det var faktisk en scene, og dette blir jo nesten litt sånn der behind the scenes ekstra materiale på DVD-en til side om side. Behind the bed. Men det var jo en scene hvor jeg og Lisbeth, eller Frodo og Lisbeth, da, oi, forsnakkelse, jeg benytter jo anledningen til å ta på Pernille Sørensen når jeg kan det. Ja, for jeg har tatt på puppene hennes et par ganger. I mange ganger. Ja. Og da, altså til Lisbeth? Ja, absolutt. Men det er de samme puppene. Det er det, altså. Samme skinne. Samme sykdommen jeg får. Altså, Pernille Sørensen kan ikke ha noen andre sykdommer enn Lisbeth, og vice versa. Nei. Men, og ikke altså, Lisbeth heller. Men Pernille Sørensen som Lisbeth kan jo spille at hun har korona, for eksempel, men må ikke nødvendigvis ha det privat. Nei, men alle sykdommene som, la oss si at Pernille Sørensen har en seksuelt overførbar sykdom, og jeg har sex med karakteren som Pernille Sørensen spiller. Altså Tore Sagen har sex med Lisbeth Berg? Rett og slett. Vil jeg nødvendigvis få de samme seksuelt overførbare sykdommene. Riktig. Det var bare det jeg ville frem til. Ja. Men i hvert fall så har vi spilt inn flere scener hvor vi roter blant annet, og det har blitt flyttet vekk, for det egner seg rett og slett ikke for lørdag. Det ser ikke ut. Vi begynner bare på rest spørsmål. Så kommelig det der soverommet til Lisbeth og Frodo. Så. Ja, dette her gjorde vi faktisk ute i hagen. På putekassene. Nei. Vi var plutselig innmari kåte, og så ble vi opp. Ble kåte, eller spilte kåte? Nei, spilte kåte, og så ble det bare selvforsterkende, så ble det kåte. Jeg er så glad for at det ble klitt vekk. Jeg er også egentlig. Vær så god. Første spørsmål er som følger. Vi svarer med en gang. Jeg sier fra når dere skal svare. Sorry. Og dette her er, vi begynner ganske enkelt. Ja. Hva slags dongeribukse kjøpte jeg fra Zalando her for en liten stund tilbake? Ekstra poeng. Jeg er så fin på det, skjønner. Feng, altså det er jo den bekjente Celine. Ja, det er jo mer bakom material her. Ekstra poeng for størrelse, livvidde og lengde, vil jeg da. Det har du aldri sagt på radioen. Nei, det har jeg ikke, men da må du kjenne meg litt av, ikke sant? Men var det jeans jeg trodde du kjøpte chinos, ja? Du har ikke følt meg særlig godt. Jeg har jo gått over til chinos 100%, men jeg vil ha noen arbeidsbukser, og det skal være denne stoff. Var det størrelse og farge du vil ha? Nei, jeg vil ha merke og modell, og så vil jeg også ha, du får ekstra poeng, et halvt ekstra poeng, hvis du klarer livvidde og lengde. Altså, merke og modell? Merke og modell, akkurat som Ford Scorpio er en av de største. Hva er merke og hva er modell der? Der er Ford merke, og modell det er Scorpio. Scorpio, ja.
Eskort, ikke sant? Også ja, Ford. Ja, ja, ja. Det er to av toppmodellene til Ford, da. Sier jeg. Ja. Og så begynner jeg med deg, Bjørte. Vi vil gjerne ha svar fra deg. Hva slags dongeribukse var det du kjøpte? Levis 510. 510, er det en svar av ditt? Ja, ja, og så lengde er 33-35. 33-35. Stanley? Jeg har Henry Choice, og så husker jeg ikke alt det der, tight bottom eller noe sånt, eller tight skinny fit. Skinny fit, ja. Ja, da ble det dessverre... Og 34-34. Det ble dessverre ingen riktige så langt. Begge hadde riktig på livvidde, som er 33, og 34 er faktisk riktig lengdestandard, så da får du egentlig poeng der. Jeg får to poeng for deg, da. Ja, du får halvpoeng. Nei, for han sa jo 34-34, sa han. Å, unnskyld. Ja, da får du bare riktig på lengde, og det er dessverre ingen utbetaling. Fader Bjørn, det passer for deg selv, da. Nå trodde du skulle få ekstra poeng. Ja, jeg så det på deg. Du så på meg og ventet på... Du sier... Han sa det inni deg, så du... knakker deg ned, hvis du sier det. Du var jo supernærme, Bjørte. Du sa Levis 510, det er en modell jeg ikke kjenner noe særlig. Det var jo 501, klassiske 501. Jeg kjøpte på Zalando. Ja. Mener du det? Ja, jeg sa det på radio. Ja, og så så jeg litt ut som Kid Rock, for den hadde litt bunket. Ja, det stemmer! Ja, det var det! Jeg henger på med Kid Rock, jeg vet. Ja, ja. Jeg tror ikke at jeg gikk Levis 510, fordi at de var litt sånn strammere på mine tynne bein. Ja, så det er din modell du egentlig har tenkt på. Ja. 5-10. Det er null poeng, null utbetaling. Nei, du sa et poeng til meg. Nei, jeg sa ikke det. Du sa, hva, 35? Det er et halvt poeng hvis du har riktig på både livvidde og lengde. Ja. Ellers er det ingen utbetaling. Nei. Jeg trodde det var halvt poeng for riktig livvidde. Ja, det trodde jeg var halvt poeng for riktig lengde. Ja, men hvis du sjekker i Riksarkivet, så var det ikke det jeg sa. Neste spørsmål er, hvor mange toaletter har jeg tilgjengelig i min bopel, eller bopelleskap, som det står for? Ja, for du bruker ikke pH der. Der bruker jeg ikke pH. Så fint på det er jeg faktisk ikke. Nei, jeg er fader. Ja, nei, jeg har skrevet et svar. Bjørte, du har jo knapt nok vært innenfor døra hos meg noen gang. Har du ikke? Jeg har vært inne og levert noen kling et par ganger. Ja, stort sett. Men, og ikke sluppet inn. Riktig. Men ikke etter du bygde om, nei. Nei, jeg har ikke bygd. Ja, og det er lenge siden, ass. Fy søren er lenge siden jeg bygde om. Ja. Så jeg har et svar, jeg. Håper du kommer på besøk snart. Ja, det skal jeg gjøre, Kanskje en invitasjon hadde vært noe, for Bjørte. Ja, du kan komme til meg hvis du vil. Ja. Steinar, hva tror du er riktig? Jeg tror det egentlig bare er to, jeg. To, Bjørte. Jeg sier tre, jeg. Tre. Steinar, du kjenner meg godt. Det er to som er riktig. Shit. Du kjenner meg klikk godt. To er riktig. Jeg har ett oppe. Et nede. Rart hvis jeg har to oppe, eller to nede. Ja. Et poeng til deg, Steinar. Et poeng til deg, Steinar. Neste spørsmål er som følger. Ja. Og lytterne må selvfølgelig også gjerne, jeg håper folk har liksom satt seg ned i lunsjpausen med penn og papir og konkurrerer med hverandre. Kanskje man kan vinne en flaske vin eller sånt. Eller noe ringjus hvis du er gravid eller ikke drikker. Så det. Eller at bedriften har en policy at man ikke er lov med alkohol. Ja, ikke en drittbedrift. Ja. Neste spørsmål er, NRK. Av og til lager kjøleskapet mitt en lyd som høres ut som en baby som skriker inn i en pute. Mm. Hvilket merke er dette kjøleskapet? Ja, jeg har det. Du må tenke, det ser jeg, Bjørte. Du ser ut i lufta, bruker den kreative delen av hjernen. Det betyr at du ser opp til venstre. Si noe morsomt, Bjørte. Hvis du har noe morsomt, så gjør det noe sånt. Ja, jeg har ikke noe morsomt. Er du sikker? Det er ikke sånn Ford Cappuccino som var veldig morsomt her forrige uke. Sa han det forrige uke? Ja, kjempemorsomt. Jeg tror nesten ikke du har finnet på selv. Det er sikkert Steinar Borge som har skrevet. Steinar, hva tror du er riktig her? Det er det dårlige tyske merket Miele. Miele går du for. Hjerte, hva tror du? Samsung Caravan. Fortsatt gøy. Ikke helt for cappuccino, men nesten. Steinar, det er helt riktig, det er Miele. Det er middelmådig merke som mange tror er innmari bra. Fordi det er dyrt. Og dette er altså et av de verste kjøleskapene du kan kjøpe. Ja. Det er helt forferdelig. Jeg anbefaler heller ikke vaskemaskin eller tørketrommelserien deres. Nei, nettopp. Det betyr at du leder med to poeng, Steinar, og jeg dundrer på til noen går leie. Jeg elsker det også. Neste spørsmål er, jeg har mange føflekker, eller bare flekker, som fastlegen min kaller det. Sier du? Du har mye flekker. Og det synes jeg er nedlatende. Jeg er lei av å si fø. Jeg tror han er ferdig med fø, og så fø kan bety så mye annet, og så bare, her, hva sa du fø? Men det skriver du med pH. Ja, det skriver jeg med pH. Både flekker og fø. Flekker og fø. Jeg er fin på det, altså. Ja, det er fint.
Jeg har mange føflekker, ja. Og hvis jeg en gang skulle få kreft, så kan du ta meg faen på at det er føflekker. Ja. Men har jeg enig eller uenig? Nei, så enkelt er det ikke. Ok. Unnskyld. Har jeg føflekker også på penis? For det har du ikke sagt på radioen, tror jeg. Ikke der må du kjenne meg. Og der er nok Steiner den som ligger best. Han er den siste som så penisen min, i hvert fall her. Bortsett fra på sats den gangen. Det vil jeg si, ja. Men da... Det glemmer du aldri. Jeg tror aldri jeg har sett penisen så veldig nærme at jeg har kunnet se det, men jeg... Og så har du ikke sett undersiden, eller? Nei, men der er noen talgepåser og sånn. Det i hvert fall kjenner jeg meg selv. Andre skal man kjenne seg selv og så videre. Mm. Har du talgepåser under penisen? Ja, absolutt. Fy faen, det er. Har du steiner? Ja, faen, jeg sa det. Jeg tror det. På andre skal man kjenne seg selv, og omvendt. Og omvendt, ja. Hvis jeg har talgepåser på penis, så regner man at Tore har talgepåser på penis. Så viser det at Bjørn hadde det? Ja. Jeg har talgepåser i ørene, så derfor ikke fikk det med meg. Ja, ok. Ja. Men Bjarte, hva tror du? Ja. Steiner? Ja. Dessverre, jeg har ingen føflekker på penis. Er det sant? Den er helt ren, helt glatt, selv som den er fotomanipulert eller greia. Så fin er den. 2-0 til deg, Steiner. Vi går videre til neste spørsmål. 2-0 til deg, Steiner. Neste spørsmål er, på en skala fra 1 til 10, hvor fornøyd er jeg med kjøleskapet? Egentlig så var det da de spørsmålene etter hverandre, men så ble det nok... Det kunne vært A og B, det der. Ja, det kunne vært A og B, det der. Det skala fra 1 til 10, hvor fornøyd er jeg med dette kjøleskapet? Er det sånn, er det, sier du 0 liksom der, eller? 1. Ja, jeg svarer avgitt. Jeg sier 0, ja. Ja, riktig svar er 3. Åja, så det er ikke så gært. Nei, ok. Det virker jo litt bedre. Ja. Det betyr at det er fortsatt 2-0 til deg, Steiner, og vi går videre til spørsmål nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yep. Spørsmålet går som følger. Eier, medlåntaker og jeg en sexhuske som vi aldri har fått somlet oss til å henge opp? Men jeg tenker det han har spørt. Typisk når vi kjøpte i Thailand eller noe sånt, bare på kødd. På markedet der, ja. Ja, så plutselig bare, nei, vi prøver den, vi kjøper den, ja. Vi var jo på Koh Lanta i, når kan det ha vært da? 2008. Koh Lanta, tror jeg det. Der tisset jeg på meg, faktisk. Og jeg bæsja på meg. Ok, gutter. Hvor er Koh Lanta i henne? Koh Lanta, det er i Thailand. Ja. Steiner begynte å snakke om Thailand, så kastet store seg på. For der har jeg vært. Men det er langt å kjøre fra flyplassen, altså. Ja, og det sexhuske trenger ikke å være så avansert som man tror. Det kan pakkes sikkert sammen og sånn. At det er noe... Ja, jeg tror ja. Ja, for du tenkte på transporten av sexhusken. Ja. Du trenger ikke å sjekke inn en egen. Nei, altså du trenger ikke... Ja, her vi må kjøpe ekstra bag til sexhusken. Jeg tror du kan krølle den sammen og så putte den inn i bagen. Ja, men ta ikke med i håndbagasjen, gjør du det? Jeg har ikke noe sexhuske, men jeg kunne gjort det. Nei, jeg prøver å debattere, Steiner. Jeg kunne gjort det. Du kunne gjort det, ja. Jeg tror ikke liksom tollerne, ikke tollerne, men sikkerhetskontrollen. Jeg tror ikke de i sikkerhetskontrollen ser om det er en sexhuske når du har knøvlet sammen. Nei, det er riktig, men det er irriterende hvis den blir borte på veien. Ja da, men også tror jeg hvis det er noen sånn pinner og sånn mellom, så er det noe man kan kvitte seg. Ikke noe pinne på den der, altså. Neida. Ja, men det er altså hvis det er pinner, for jeg tror det er noe pinnesystem, i hvert fall skinn og pinne. De pinnene kan du skaffe selv. Gå på Maxbo når du kommer til Oslo. Så du har på en måte du har et menneske uten beinstruktur, som bare er en lass, og så stiver du det opp med pinne fra Klas Olsson, eller du tenker? Nei, pinne kjøper du Maxbo. Følg med litt an oss. Kommer og resonerer jævlig bra. Jeg tror ja, du har en sexhuske som dere ikke har prøvd, men som dere kjøper på kødd. Jeg tror nei. Bjørte, ett poeng til deg, dagens første poeng. Jeg har ikke noe sexhuske som vi har fått somlas til. Men bra resonans, Stenna. Sexdumpuske. Vi går rett på neste spørsmål. Hva liker jeg best av røkt og gravet laks? Gravet. Ja, jeg sier også gravet. To på gravet, ett poeng hver. Er det siste spørsmål nå, eller? Nei, men det bestemmer du, for det er du som styrer. Ja, nei, jeg synes det er så gøy. Ok, da er det 3-2 til. Det er ikke kveld, sa jeg. På vei imot da, ja. Vi tar neste spørsmål, det må vi bare gjøre. Neste spørsmål er: har jeg banket opp en prostituert på guttetur i Budapest? Nei. Altså utøvd vold i fjerne relasjoner. Nei. Nei. Det er riktig, det er 4 poeng til deg og 3 poeng til deg, Bjarte. Det var selvfølgelig i Barcelona. Faen, jeg skulle tro det å begynne med stand-up eller noe. Ja, jeg skulle nesten tro det. Hvor mange redningsvester har jeg i båten? Og der burde du stille... Ja, men jeg har vært i båten din flere ganger. Ja. Har du vært i båten til Tore Børte? Nei, jeg har aldri blitt invitert hjem hos meg. Hvordan faen skulle han vært i båten? Jeg kunne ha vært i båten, men jeg har aldri blitt invitert hjem. Nei, men du har vært invitert i båten, faktisk. Ja, det er faktisk. Ok. Jeg tror ikke du har til hele familien, skjønner du. Jeg tror nemlig du bare har... Jeg tror du har 2 redningsvester i båten. Jeg sier 4.
Det riktige svaret er 8. Oi, sant. 2 til småbarn, altså faktisk redningsvester. 3 seilevester, 1 gammel padlevest som jeg arvet deg senere, når du var på kanoleir eller noe sånt nå. Hvor er det du mistet det? Ja, og så er jeg en oppblåsbar som jeg bruker selv, og så er jeg en til bilen. Til bilen? Biggie! Biggie, ja, Biggie. Men selvfølgelig. Den kan du jo kaste nå da. Det kan jeg kaste nå. Det kremerer noe å legge ved siden av graven. Det betyr at det fortsatt er 4-3. Ta en siste. Ja. Hva liker jeg best av hummer og krabbe? Jeg tror ikke kanarie igjen. Ja, Steinar. Så enkel er jeg ikke. Nei. Bjørte? Jeg ville sagt selv hummer, men jeg tror at det er lurt spørsmål. Jeg liker best hummer, men du liker best krabbe, tror jeg. Okay, Steinar. Jeg tror det er mer smak i krabbe, og du er opptatt av smak, og ikke av... du er opptatt av det rundt også. Altså, klasse, absolutt. Klassegreiene. Så hummer er jo dyrere. Jeg sier krabbe. Det er ikke rart dere tviler her, for svaret er jeg liker begge like mye. Fy fader. Jeg tror ikke han får lov å lage mer. Nei, det er siste gang. Hvorfor ikke det? Det er ikke like mye. Nei, på hver sin måte, vet du. På hver sin måte. Så det er på 8 av 10 begge to, men ikke på samme skala. Men metallic hvit. Hit og dit. Fikk vi poeng her, eller? Nei, ingen fikk poeng her. Siste spørsmål da, bare for å ta med det. Hvilket, og her er det mulig til å få 10.000 poeng. Hvilket brettspill liker jeg best av Pictionary, Monopol, Multimillionær, Scotland Yard, Trivial Pursuit, Den forsvunne diamant, Ludo eller sjakk? Ja, sjakk er også brettspill. Jeg tror du liker alle like godt. Nei, Scotland Yard. Feil, Multimillionær. Nei, Scotland Yard er dritkjedelig. Hæ? Dessuten har du mistet den der greia hvor man loggfører hvor man har vært. Vi har et felles, ja, selvfølgelig. Ja, men du kan loggføre selv om du ikke har den mappa. Det er helt riktig. Ja. Tusen takk for det. Tusen takk, Tore. Vi går videre til litt mer musikk, og det kan vi nok trenge nå etter denne strabasiøse, jeg heter ikke det, til denne ganske slitsomme konkurransen. Jeg ble litt sliten på slutten. Jeg ble sliten på slutten selv. Vi skal høre Virkelig, og låta heter Dynamitt. En virkelig god låt der fra Virkelig, låta heter Dynamitt, og til alle musikkelskere der ute så er det bare å glede seg for neste låt vi skal spille, Queen med Another One Bites the Dust. Og det blir etter lyden av Norge her på P4. Brød som spretter opp av brødristeren? Nei. Da tror jeg det er vann som regner ned ut av badekaret. Det er riktig. Da, tusen takk. Ok, vi skal til Dilemmas. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen! Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på, ass. Må jeg velge den ene? Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Og Bjørte, kan ikke du begynne med første dilemma i dag da? Det skal jeg gjøre. Det er en som påstår han heter Kirsten Skreldal. Kirsten Skreldal, ja. Ikke Kristen? Nei, Kirsten. Kirsten. Hva er det rart da? Oh, ja, jeg trodde det var en fyr, jeg skjønner det. Du sa Kirsten. Ja, Kirsten. Du sa en fyr. Ja, altså en fyr som heter Kirsten. Og det ja, for det står Yngve i adressen, og så han skrevet Kirsten. Han bruker kvoten for å komme seg inn som kvinne. Men, ja. men jeg tror dette skal være et litt sånn humoristisk ordspill her med Kirsten Skreldal, eller Kristen Skreldal, Kirsten Skreldal. Ja, rett opp. Ja, det er mange Hvem er som... Kirsten Skreldal? Kristen Skreldal er jo en skiløper. Ja, ja. Bror til Gudmund Skreldal, eller? Burde være det samme... Sikkert. Mange tusenvis av folk ler seg ihjel inni seg. Ja. Rundt omkring i de... Ja, på en måte de minst spektakulære skiløperne i langrennshistorien, sånn som jeg husker det, liksom de minst fargerike. Bjørn Dæhlie var veldig fargerik, for han var rød. Men det var... Ja. Ja. Så det var jo... Han var jo den mest fargerike. Hva sier Yngve? Han sier følgende... Være gift med samme kjæringer hele livet, eller få ny kjæring hver måned. Det, ja. Og er det drittkjæringer, eller er det bare, eller hva slags kjæringer nei, er det? Nei, jeg tror vi kan sette dette her som at det kan være super kjæringer. Men må du finne en ny kjæring, eller bare kommer det en ny kjæring? Det kan, det står få ny kjæring. Abonnement, det er tingen. Tar deg rast og billig gjennom Oslo-ringen. Ja, det er riktig, Tore. Det står få ny kjæring hver morgen, så tror jeg kan bli levert på døra. Ok, så det kan gå litt opp og ned i kvalitet her. Absolutt, absolutt. Men jeg ser ikke noe for meg. Det er jo et... altså på alle mulige måter ikke på alle mulige måter, men det er et mareritt på mange måter, ja. Men veldig morsomt, selvfølgelig spennende hver måned når det går mot slutten av måneden, ja. Man liksom vet at om et par dager så får jeg en ny kjæring, ja. Så er jo det spennende dager. Ja, det er jo veldig spennende dager. Det er jo sånn forelsket, ja, det blir jo mye. Og det verste er jo da to ting fra meg her nå. Det første så vil jo dette være, hva vi velger vil jo være et tydelig signal om hvor fornøyd man er i forholdet man er i nå, for da tar man utgangspunkt i at, man, at den ene
drømmene som du skal ha resten av livet, ja, er den du har nå. Jeg vil bare si at jeg synes det er tungt på denne siden her, altså. Ja, det er tungt på denne siden, ja, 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 samtidig så er det da, hvis man hadde vært i et dårlig forhold, så er dette en fantastisk abonnementstjeneste å få muligheten til å bytte, ja, seg av, ja, ja, ja. Men så har du et annet problem igjen, og kvinner, og kvinner, ja. Et annet problem er jo at du kan bli veldig glad igjen du hadde i august, for eksempel, og så får du ikke se henne igjen, ja, og bare, hvor ble det august, jeg savner august. Ja, det kan jo godt være hun kommer tilbake i august neste det, år. Jeg synes de burde hete månedene, for det er lettere hvis det for eksempel heter juni og kommer i september, det har vært super. Og så har du en January Jones som kommer i januar. Nettopp. Ja, ja, ikke sant. Hun kan jo plutselig komme, men plutselig kan du komme. Ja, for de kan komme fra hele kloden, ja. Ja, det, altså, vi, man aner jo ikke da. Nei, nei, men det kan jo være en ball av en raring, altså, ikke sant? Er du ball, så er du raring. Ja, det er det jeg tenker også, ja, eller, ja, altså, eller bare et beinvrangel, det, altså du vet jo ikke hva som kommer. Nei, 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 du gjør så ikke. Så men... det er jo, nei, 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 er du gæren? Det er supertungt på den siden. Jeg vil jo, ja, selvfølgelig også være tro og sånn til Dovrefall. Ja. Hva heter det, tro og? Tro og ære. Nei. Nei. Tro og fast. Fast og tro til Dovrefaller. Ja, ja, jeg synes det. Jeg synes det er veldig, ja, deilig. Jeg synes det virker som et veldig morsomt eksperiment. Mm. For et og, år, kanskje? Ja, hvis jeg kan få dispensasjon til å gjøre, nei, det et år, så gjør jeg det. Hvis ikke, så beholder jeg den jeg har. Hva sier livet da, tenker du? Det er hun som har gitt dispensasjonen. Jeg tenker jo at dette er en slags sånn gave, bursdagsgave eller julegave fra 40, livet. 40, jeg blir fylle 40, ja. Du fyller 40, ja, ikke sant? Landedagsgave, altså. Ja, ja, det kan det også være. Men jeg tenker jo at dette her, man jo tenker, kan være likt for den man er fast med ellers da, at min Kristin, hun får også ny hver Kristin, måned. Kristin, min Kristin. Ja, men ja, hun tror faktisk hadde valgt ny hver måned. Det burde hun i hvert fall. Hvis jeg har tennet, så er det definitivt. Det anbefaler vi. Det anbefaler vi Kristin. Jeg tror hun gråter når hun hører om denne muligheten. Ja, den har gått forbi henne, ja. Ja, men jeg velger jo bare for meg selv, jeg. Så jeg tenker, hun må jo velge for seg selv. Det er klart hun velger. Dette legger vi i hver vår konflutt, og så åpner vi den på 80-årsdagen. Ok, jeg tar en ny en her, ja, fra, det er fra, skal vi se, unnskyld, jeg må bare klikke meg. Skal jeg egentlig ha funnet frem noen, ja, på forhånd? Anne Wrenger Mannstein. Det synes jeg var litt gøy, ja, hvorfor, selv om det er veldig, veldig, veldig gammel referanse. Det er ikke humor, ikke let etter en sammenheng, det er bare moro. Ja, det var bare moro, Anne Wrenger Mannstein, ja. Ja, ja, det er ikke noe dobbelt betydning, det er bare noe annet. Det er jo Anne Wrenger Mannstein, da. Ja, men det er ikke noe dobbelt betydning. Jo, det er jo det da, for det er Anne Wrenger Mannstein, det er på en måte bare tullord. Ja, men det er ikke, altså, Wrenger er ikke det motsatte av enger, hvis du skjønner. Nei, det kan du si. Nei, også er ikke mann det motsatte av land heller. Nei, nei. Nei, det, så det, eller land. Land, ja. Ja. Mm. Ha helt vedlikeholdsfri munn, eller vedlikeholdsfri hud. Og den, ja, jeg vet jo, ja, at dere er noen sånne som bruker noen lotions og sånn på huden deres. Mm. Og, ja, og ja, personlig så hadde det vært fantastisk å ha vedlikeholdsfri munn. Ikke noe mer tannstein, ikke noe mer dårlig ånde, alltid rene tenner, ja, lukter fresht. Ja, ja. Det er nesten for godt til å være sant. Ja, det er nesten for godt til å være sant, og du slipper tannlegeregningen og sånn. Og jeg må jo sånn, i dag går jeg for eksempel i shorts, ja, kommer i shorts, og da er jeg jo alltid veldig nøye med å ha litt sånn lotion, hudkrem på leggene mine, sånn at ikke de skal bli så tørre og begynne å snø. Smører deg på beina også? Ja, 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 ja. Og, ja, i hvert fall. Er ikke du som lotion bruker, Tore? Vet du hva, Steiner? Jeg la merke til at du at du poengterte at jeg var det. Ja, jeg er det i perioder. Mm. Og i perioder så klarer jeg ikke, for det engasjerer meg ikke så stort. Jeg er faktisk da hudkrembruker, bare for, rett og slett fordi jeg må. Ikke fordi jeg synes det er interessant. Fordi, men, på grunn av flass. På grunn av flass, ja, gjerne i T-zonen, som jeg snakket om tidligere, som dere ikke visste hva var. Jeg dere burde vite hva er nå. Ja, jeg hadde lært det rett før du sa det, for jeg lærte det på turné. Ja. Stemmer det, du lærte det rett før? Altså, moro for deg å høre det så tett på hverandre. For første gang i livet etter så mange år. Og nei, så jeg gjør det nå i en periode hvor jeg ikke gjør det helt klart. Jeg orker ikke å bli med. Men det er vinteren, i mitt tilfelle vinteren er jo den verste tiden. Der det er kaldt, og det vet jo dere. Det er kaldt om vinteren, ja. Ja, ja, ja. Jeg synes jo den vinteren vi hadde var jo ikke spesielt kald. Nei, det er en av de beste. Den var ganske kald, men voksen mye snø. Jeg hadde ikke trengt å legge om til vinterdekk, men jeg. Nei, det mener jeg jo. Men det er klart at, hvis det er snø, så vil jo min snø fra mine legger gå i ett med snø. Men det er likevel, gutter og jenter, det er likevel på den tiden at leggene mine er som tørrest. Ja, men det er tørre luft, vet du. Ja, det er det, tørre luft. Jeg påvirkes ikke nødvendig av sesongene på den måten. Huden min takler det meste, altså. Du virker som om du har veldig robust hud. Jeg har veldig robust hud. Ja. Og du har ikke så mye flekker heller, har du det? Ikke så mange som deg. Nei. Men flere enn Bjørte, vil jeg tro. Og vi snakker om føflekker. Ja, det er riktig.
Men talgkjertler, det har du både her og der. Under penis, i hvert fall. Ja, det har man noe over hele kroppen. Det var vel talgposer du har snakket om, ikke? Det var poser, ja. Jeg må si at jeg går for vedlikeholdsfri munn. Ja, det er jo det er nesten tomt på hennes. Ja, skal vi kline til med en musikkstykke, eller? Skal vi ta litt musikk, ja? Det er det som Marius Lillien ville sagt. Ja, vi, vet du hva? Vi gjør det vi klinker til da, med Queen og Another One Bites the Dust. Hva vil du helst være? Ville du hatt det? Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Jeg må bare ta et eksempel her på et dilemma som åpenbart er tungt på denne siden, og jeg vet ikke engang om vi skal gidde å diskutere det, men til Jon da, som har sendt dette dilemma. Hei, Jon. Han skriver her, vinne 1 milliard, og da er det en måte det er kroner jeg snakker om. Vinne 1 milliard kroner og dø om 1 måned, eller aldri vinne noe som helst i lotto eller andre tippegreier med penger, og levetid blir 120 år. Veldig rart. Ja, for det vil jo heller leve til meg om 120 år. Ja. Jeg tror nok kanskje at han har overvurdert verdien av penger ja, altså, i all sin enkelhet, fordi... Han tenker vel å ha verdens beste party en måned, da. Men, ja, for party er jo ikke så gøy heller. Jeg synes ikke party er det. Det beste med party er jo å slappe av og se på TV dagen etter. Ja, det er det, ja, enig, det er det party er til for. Og, ja. og jeg tror jo han også må tenke på at han har valgt da at han skal bare leve i en måned, og det vil nok være med på å bremse gleden i festen. Ja. Nå, det vil jeg si også. Ja. Eller bare måker du på, eller mater på, som Atle Pettersen pleier å si. Altså, ja, nei, hadde det vært et år, eller hadde det vært 10 år da, vinne 1 milliard og leve i 10 år, eller 100 milliarder og leve i 10 år, eller dø under 120 og ikke vinne noe som helst. Kanskje... Hva med at du hadde hatt et trappesystem som gjør at du starter på 10 milliarder, og så går det trappesystem ned til du blir 70, skjønner du hva jeg mener? Mm. Hvor du krysser hverandre, hvor du kan finne da på en måte et punkt. Hva er det som skjer med pengene i løpet av disse årene? Nei, altså, du kan enten få 100 milliarder når du er 20 år, ja. Eller så kan du få halvparten når du er 40, eller få 10% når du er 70. Og så leve til du blir 80 da. jeg trenger å se de grafene der. Jeg kommer med grafer neste gang. Jeg vil gjerne ta et dilemma som er sendt inn fra min medlåntaker. Jeg har hatt et ønske lenge om å få med dette dilemma. Ja. Vedkommende er selv veldig glad i dilemma. Og det er, jeg vil si det er fairly balansert. Det er fairly balansert. Fairly. Veldig fairly. Med PH. med PH. Og vedkommende skriver, være fett eller sykle på fatbike. Og da må det være sykkelen som brukes da i alle tilfeller. Kjenner du til fenomenet fatbike, du Bjørn? Dere har jo en sånn nærmest en, altså, dette møtes dere veldig på, både du Bjørn og Tore, dere møtes jo på fatbike er et sånn store svære hjul, dekker helt ubegriplig store hjul. Det ser så dustet ut, for beina dine ser så tynne ut når du sykler på det. Men er det som er problemet? Nei, det er mange ting. Har du prøvd fatbike? Nei, det er jo sikkert kjempegøy. Har jeg prøvd fatbike? Ja, fordi Erlend Lo har det. Erlend Lo har ikke prøvd fatbiken til Erlend Lo. Nei, men Erlend Lo har jo bare sånn ett hjulsykkel. Ja, han har begge deler. Han har alle bikker. Men du, har dere sett? Jeg så en som syklet forbi her i NRK en dag, som har sånn stor etthjuling. Har dere sett det? Ja, Erlend Lo har jo det. Er det en stor etthjuling? Altså, hvor stor snakker vi da? Nei, nesten sånn veldig stor. Ikke sånn veltepeter stort hjul, eller? Ja, bitt litt mindre enn det. Bitt litt mindre enn det. Veltepeter. Ja. Peter i USA. Og det ser... Det eneste jeg vet at Erlend Lo har, han har fatbike på etthjulsykkelen sin, som han sykler rundt i marka med. Og det er visst veldig, veldig gøy, ifølge Erlend Lo. Jeg vil jo heller godt for noe så idiotisk, for det er jo topp. Av mega-idioti ser det i hvert fall ut som, ja. Men jeg har ikke noe problem med å tro på at fatbike er moro, men jeg bare synes det ser for dumt ut. Jeg har prøvd det. Jeg lånte P2s Martin Jars fatbike en vinter her, fordi han kom syklende forbi da jeg var ute med barna i Østmarka. Barna hans eller dine? Tror du jeg var alene ute i Østmarka, og så kom han på fatbiken med masse barn som løp etter han? Det kom i hvert fall ikke tydelig frem av historien første gang du fortalte den. Jeg var ute med mine barn i Marka, Østmarka, og så kom Martin Jai fra P2. Fra Vestmarka.
Gunne vet, han er oppvokst på Nordstrand, Jan der. Men i hvert fall så kommer han syklende, så sier jeg, kan jeg prøve den, eller? Så prøver jeg fatbiken. Det er jo kjempemorsomt å sykle. Da blir du død, er det liksom veldig stødig? Ja, er, så, du kan jo sykle over røtter og hvor som helst, liksom. Det er som, det er som en luftputebåt, da, bare med sykkel. Yes. Men altså, men ikke, på, ikke bløt løsende, og klarer vel ikke å ligge oppover, da må du synke ned. Ikke oppå, nei, det synker ned, men likevel så er det jo dekkene tjukke nok til at du ligger ganske mye oppå, ikke sant? Men skare er det sikkert kjempebra på Skare. Ja, og eller Liseberg, eller andre... Skara Sommerland. Ja, det var egentlig det jeg tenkte på. Forup Sommerland. Det er bra Sommerland. Kan du noe Sommerland du har vært? Ja, jeg tenkte på Kongeparken, Kongeparken ut for Stavanger. Kongeparken, er det Sommerland? Nei, det er ikke åpnet om vinteren, Tore. Ja, men det er åpnet om høsten og våren. Du kan ikke bade i Kongeparken, da? Nei, det tror jeg faktisk ikke. Nei, nei men okay. Vi skal snakke om ting som man synes er moro, men som man ikke vil drive med selv, så skal det være mulig å komme på eksempler hvor du også holder avstand til den her, ja. Fordi image blir ødelagt av det. Ja, men jeg mener det, for jeg er nemlig ikke... dere har snakket så hatsk om fatbikes i flere år, og jeg har tenkt sånn, ja, jeg synes ikke det, men jeg har ikke orket å gå i en diskusjon med dere. Nei, nei, men jeg synes jo, her virker praktisk. Men du har jo nå i dette dilemmaet muligheten til å bli kvitt fettet en gang for alle steiner. Ja, det er, likevel, virker jo ikke sånn, det er noen tvil om hva jeg velger her. Nei, jeg velger fett, for å være fett. Ja, du gjør det. Ja. Ja, og det gjør jeg også. Ja, det gjør faktisk jeg også. Ja. Ja, dere gjør jo det. Ja, vi gjør jo det. Ja, jeg synes medlåntageren din, jeg synes den er tung på den siden. Ja, kanskje, men, hvis, men det er på en måte, på en måte så er det at hvis jeg er fett, så vil jeg kunne klare å bekjempe fettenes med fatbike. Nei, men jeg mener, jeg mener ikke at det skal ligge noe sånn insentiv at man skal måtte jobbe for det. Så enten er du fett. Enten. Enten er man fett, eller så fett, eller så er man, har man fettsykkel. Men så du har valgt fett, du da, Stenheim? Nei, han er veldig sykkel. Nei, men tenker på ordentlig. Nei, ja, det synes jeg, var god. Nei, men jeg har jo sykkel, jeg sykler og, altså, jeg, han sykler så godt han kan. Hvorfor har du ikke fatbike da? Nei, vet du hva, etter denne diskusjonen, for jeg har vært litt sånn redd, kanskje jeg kan kjøpe meg en på Finn eller noe sånt. Men da kan du liksom godt gå med kangolua da. Ja, da kan jeg ta Finn. Jeg går med kangolua, og jeg har ikke sagt det før, men jeg gjør faktisk det. Til og fra jobb før du møter deg. Eller sånn Bjørn Eidsvåg Sixpence kan du også gå med. Ja, men fatbiken, jeg har et par sykler. Så vet jeg, jeg har en sånn her hybrid, eller hva det heter for noe. Og så har jeg en annen som er bare sånn, ikke noe barnesette på. Føkkesykkel? Ja, en føkkesykkel. Og så har jeg faktisk en cruiser også, men den står oppe på Hellerud der, så jeg har ikke hentet den nå. Tusen takk for at du kom, Marit. Jeg tenkte meg en fatbike å sykle i marka med, altså. Ja, men det kanskje ja. Ja, faen, det skal jeg google, eller gå på finne, eller finne da. Finne, ja. Ja, men da har vi klargjort det. Ja, så alle valgte fatbike. Ja, hva sier han Martin Jahr der, fysseren, jeg synes han ble utrolig flink programleder på P2. Hva sier du det? Ja, jeg er veldig, veldig flink. Vet du hva? Jeg går for fett, jeg. Så kjipt synes jeg det. Ja, men jeg kommer i hvert fall til å sjekke Finn om du har fatbike, så kan du gi faen. Vet du hva i faen hva du synes? Jeg skal være kjempesjukt og ha syltynne hjul, det er det jeg skal ha bare for å være motrørt. Du har jo sykkel med syltynne hjul, du. Ja, men jeg er ikke super tjukk, men det skal gjerne vært. Ja. Nei, du er ikke super tjukk. Ok, skal vi ta en til? Vi tar en til her nå. Skryt på. Skal jeg tegne deg? Ja. Ja, jeg tegner her som kommer fra Per. Jeg skal litt på, Bjørn. Ja. Lage digg og god middag til seg selv hver dag, ja. Eller bli servert kjedelig middag hver dag. Den synes jeg... Hvor kjedelig da? Vanskelig, altså. Det er vanskelig, for vi må egentlig bli litt enige om hva den kjedelige middagen er. Men la oss si at... Jeg har forslag til kjedelig middag. Ja, også forslag. Før ditt forslag. Nei, det er egentlig det jeg spiste en periode da jeg var i militæret, og da fikk man levert en slags catering på et sted hvor jeg var, Porsgrunn. Og der var det på en måte en sånn styrofoamboks, sånn der isopor, skjønner du hva jeg mener, med kammeret, sånn som du får på gatekjøkkenet. Ja. Men i det ene kammeret lå det erter, i det andre brun saus. Ja, og så er det sånne maskinskrellede poteter, og så kjøttkaker i brun, ikke brun saus. Det er litt sånn Alcatraz. Det er på en måte en enkel... For meg en klassisk kjedelig middag. Kjedelig middag. Men for jeg, kona mi serverte en kjedelig middag til meg her forrige uke, som var helt sånn plain. Men det var flere ingredienser, det var grønnsaker, poteter, men det å bli servert varm mat... Ja.
er noe, det er noe helt magisk. Hvor dårlig, hvor dårlig var råvarene her? Nei, men la oss si at det var sånn fiskepudding med sånn amerikansk blanding og poteter og noe saus. Ja, det er veldig trist da. Det er veldig trist, men det å få et varmt måltid sånn uten å måtte stå og holde på over kjelene selv. Ja. Er det uteligger eller varmt måltid? Snakk om det på den måten. Jeg er uteligger. Med fat bike. Nei, men jeg må si... Nei, hvis det er... Dette er sånn helt plain greie middag, altså vil jeg veldig gjerne bli servert. La oss si det er Fjordland da, hvis det er Fjordland. Ja, men det kan ikke være Fjordland. Fjordland er et hakk ned, skjønner du? Ja, okay, men la oss si det er Fjordland. Ja, men la oss si det er sykehusmiddag da. Jeg synes det å få middag på sykehus, det liker jeg veldig godt. Ja, men du liker det fordi du er på sykehus. Ikke, altså, du kan ikke få det hjemme, det er noe annet. Jeg har ligget så mye opp gjennom årene på sykehus, at jeg vet jo at middagen der, den har jo hevet seg betraktelig. Nå kan du velge hva du vil ha til middag på sykehus. Kjøtt eller fisk. Ja. Jeg tror faktisk det er litt mer enn det også. Siste gang jeg var det så var det, fikk en meny. Kjøtt, fisk og ful, ja. Var det det du sa? Ja, det var veldig morsomt. Veldig morsomt. Nei, men jeg går for å bli servert, jeg spiser litt... Jeg er så elitet at jeg går for å lage det selv, og det er nesten det jeg gjør i dag. Men bare om et par år så har du sikkert tjener og bøtler som kan gjøre det. Sannsynligvis. Og på tøyen der. Ja, det er sannsynligvis. Rekker vi en til, eller? Nei, nå svarer på det, nei. Nei, svarer på det, nei. Vi skal ikke ta en til. Vi skal lytte til The Strokes, og her kommer Bad Decisions. God morgen, Cecilie Koss-Furuseth. God morgen og halloi. Halloi. Kjersti Falk Nilsen, er det deg? Det er meg. Ja, og hvem er vi? Nei, altså, vi pleier jo å kalle oss da hyggens ambassadører, fordi det eneste vi vil i livet, altså, vi vil jo flere ting, men en av de er å gi deg som hører på den beste mulige starten på dagen, som vi kan få til, rett og slett. Og vi har de beste lytterne. Det har vi. Vi har nyheter. Ja. Vi har levd liv. Vi har levd liv. Og vi har altså så god musikk. Tidens morgen, hver morgen fra klokka 6:30 frem til 9. Bli med i gjengen da. Ja! Tidenes morgen med Cecilie Koss Furuseth og Kirsti Falk Nilsen på NRK P13. Hey! 12.000 omdreininger, vertikale skjæreblader, hey! Majones, smør, saus, suppe. Radioresepsjons stavmikser. Ønsker vi velkommen til stavmikser, eller vi, jeg ønsker velkommen for de som skal delta i stavmikser. Skål! Det er Steinar og Tore. Skål! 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 Er det fredag, Anders? Ja, skal jekke pils, som jo er veldig, veldig heldig. Tore Steinar kan gå på gangen, så skal jeg fortelle deg som sitter og hører på hva som er i dagens stavmikser, og den er et såkalt home edition, altså har jeg laget den hjemme i Kråkeleiligheten på Torestov, og den laget jeg i går kveld, for jeg synes alltid de knøtt litt spennende å se på hvordan den reagerer gjennom natten. Så det som er i stavmikseren i dag, det er altså eplejuice, det er valnøtter, og så er det, det er ketchup. Altså ketchup, valnøtter og eplejuice. Da kan det komme inn igjen! Da kommer inn igjen! Ja, jeg så gjennom vinduet at dere prøvde å rope til meg på talkbacken, men dere fant ikke riktig knapp, for jeg hørte talkback. Ingenting. Talkback, altså det heter. Produsenten i kontrollrommet inn til studio, og de som jobber der, ja. Jeg tar gjerne en liten kopp. Ja, selvfølgelig, unnskyld. Jeg fant ikke noe annet enn gaffel som bestikk. Ja, men de holder for deg, da renner det våte imellom. Det renner det våte imellom, men det er veldig viktig for meg, så den våte delen også. Det er altså tre ingredienser, har jeg sagt. Den ene er... Er vanligvis det? Vanligvis. Det er ganske vanlige ting, vil jeg si. Så barneskitt? Nei, ikke, eller barn liker noe av delene her, vil jeg si, ganske godt. Ja vel, har du driver tekster, tror du? Ja, tekster litt underveis. Tekster, bra du kommenterte det. Det er sikkert bare resultat fra dealer om jobben din, er det jeg prøver å si. Jeg konsentrerer meg om... Jeg sa jo at det var barnedritt. Det ser ut som is. Sjokoladeis. Ja, nettopp. Smeltet sånn. Ja, for det, du sa nemlig noe under sangen her.
Ja. Du sa at du liker å lage det kvelden før, sa du. Ja, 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 ja. Så det har stått i kjøleskapet da, over natten? Det har stått i kjøleskapet over natten. For det er en ingrediens, alle ingrediensene er ting som dere liker. Det er ikke noe vondt i dette her, men det er jo ikke sikkert det smaker så bra sammen. Det er jo litt guffent når man blander det sammen. Det er jo ganske syrlig, ekkelt. Ja, og det, den syrlige, den litt sånn stramme smaken, det er jo en ingrediens som brukes kanskje mer på sommeren og sommeren, ja, enn på vinterstid, men det brukes også på vinteren. Hva med høst, vår? Ja, kanskje vår, men vår ikke også. Så mye høst og vinter. I hvert fall, litt som Skara sommerland? Ja, det kan du si, det kan du si. Men, så det er en syrlig sommeringrediens? Nei, jeg vil bare si at jeg tror vi bruker den litt mer på, vi menneskene? Ja, vi menneskene på sommeren. Utendørs kanskje til og med, og inndørs. Jeg bruker den en god del på vinteren også. Akkurat den døråpningen der liksom, mellom ut og inne. Ja, ja. Ok. Men er du noe sånn som... Har du kjøpt en særlig, eller hadde du liggende? Nei, dette var noe som jeg fant... innerst i kjøleskapet. Er alt fra kjøleskapet? Nei, alt er ikke fra kjøleskapet. En ting er fra vanlig skap også. Og den ene ingrediensen der er det vel litt sånn varierende om folk er sett i kjøleskapet, eller om de bare har noe stående i skapet. Men hva slags folk tror du Steinar er der? Ja, jeg tror de vanlige oppegående folk tar dette i kjøleskapet. Mens dumme tilbakestående folk, det har du stått på benken. Ja, det er folk, hvis du er i sånn der kommunal bolig, så bare kommer du inn der, for det er noe sånn omsorgskontroll. Tilsynsfører. Ja, ja. Så kan du finne denne på bare stående på køkkenbordet. Har du ikke satt i kjøleskapet? Ja, men Arne! Du kan ikke bo alene lenger! Nei, du kan ikke bo alene hvis du har den stående på benken. Men det rare er at hvis du går i butikken og skal kjøpe denne ingrediensen, så står den ikke i noe kjølested i det. Det står på en helt vanlig butikkhylle. Ja. Men så er det altså den ingrediensen... Jeg merker jeg snakker mye nå, beklager. Men det er veldig kult å høre på, altså. Det er en del av jobben din, da, å snakke mye. Ja, det er det, sant det. Men det er altså det som er litt sånn smulete tingene der... Det er smulete. Ja, det er ikke noe som er litt sånn smulete. Det er litt granulat her, det er det. Altså. Ja, det er litt granulat, ja. Det, mikrogranulat, som du liker å si i reklame. Neste partiklene du får. Jeg kjørte det så knallet med Stamik, sånn at det forsvant nesten, så jeg måtte hive enda mer oppi for å få det til å bli noe av det. Fader Ulland, altså. Ja, vi får nesten prøve oss. Nesten prøve oss. Jeg får bare gå for det jeg har her. Tore den første ingrediensen. Tore den første av Norge. Jeg går for appelsinjuice der på syrlighet, som jo sikkert er vanlig å drikke om sommeren og om våren, men også om vinteren. Ja, hva hadde du først? Er det mer vanlig å drikke appelsinjuice på våren og sommeren? Det er noe som Bjørte kunne sagt. Ja, han kunne sagt. Han kunne fortsatt å si noe så rart som det. Ja. Det er ketchup, ja. Det er du ketchup. Ja, den kjenner jeg der, når du sier det. Jeg kjenner det. Hva har du på nummer to, Tore? Der har jeg noe du snakket om. Tore den andre! Av Norge! Av Norge! Jeg synes vi har en hel sending hvor vi snakker sånn Hoff-aktig. Man snakker ikke om Trygve Hoff, men sånn er det. Eller Jimmy Hoffa. Hofferen. Jeg tok i lunsjen i går, så begynte vi å spørre oss anekdoter på gang ut om vi hadde smakt den nye melkesjokoladeisen. Og det hadde ikke jeg, men det hadde tydeligvis du, så jeg tror du har lurt inn en melkesjokoladeis her. Jeg tror ikke, men jeg håper det. Ja, jeg har skrevet iskrem, har jeg skrevet. Iskrem, ja. Sikring. Ja. Sikring, ja. Det, ja. Og hva tredje ikke, siste... Sikring er ikke en del av det, så jeg bare... Ja, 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 ja. 16 ampere i så fall. Steinar, tredje! Norge! Ja! Trygghoff. Tredje ingrediens, Tore. Kjeks. Kjeks. Bare kjeks, liksom. Mm. Det er for å få kornene inn i det. Det er jo kjeks i den isen, er ikke det? Melksjokoladeisen. Ja, nå, jeg vet ikke hvordan melksjokoladeisen er. Er ikke det noen kronens isen? Nei, det er en helt ny splitterpine. Jeg tenkte, skal jeg gjøre det, pinis. Eller kommer Tore til å gjøre det? Jeg så du så på meg, så jeg tok det. Siste ingrediens, Steinar. Pølse. Ja, for det er så ekkelt var det. Så ekkelt var det, helt enig med seg. Men jeg tror ikke det er kjøtt i det. Jeg tror det er vegetar. Gutter og jenter, det som var i Stamikson denne uken her, var eplejus. Boom, det er nære appelsinjus. Det er så nærme du kommer inn i jus. Det er nære ketchup også. Det er morsomt å si, men ikke morsomt å høre. Ja. Nei, altså, det var... Eplejus. Og den andre ingrediensen... Er det sånn ingrediensen? Vi får vente og se. Vente og høre. Neste ingrediens, det er valnøtter. Det er kjeks. Pølse. Det er pølse eller kjeks. Den tredje... tredje og siste ingrediensen, det er ketchup. Piss og dritt! Piss og dritt! Det er ikke mulig! Kongratulatore, Steinar! Den tredje av Norge vant hele dritten! Yeah!
Tusen takk for at jeg fikk vinne denne runden. Tusen jibbi. Jeg var enig, jeg vil si jeg bare dramaturgisk veldig bra gjennomført opplesning altså. Ja, det var det. Tusen, tusen, ja, det var helt perfekt. Liksom. Du var heldig også da med det materialet du hadde. Ja, ja, jeg var veldig heldig med materialet jeg hadde. Vi skal lytte til Frank Ferdinand. Her kommer Take Me Out. Vi er jo veldig heldige som får lov til å holde på år etter år her i radioen. Vi i radioresepsjonen, altså Tore og Bjørte og jeg, vi er jo veldig takknemlige for at vi jobber i en rikskringkasting der vi er ønsket, og vi hører at, eller får vite stadig vekk at lytterne setter pris på det arbeidet vi prøver å gjøre her, nemlig å spre det glade budskap, lage humor og tull, sånn at tiden flyr for dere som hører på. Det kan jo hende at dere har kjedelige jobber, monotone jobber, som ja, hvor vi hjelper dere da, å få arbeidsdagen deres til å gå fortere. Og det skulle jo bare mangle at folk synes det var artig, for vi er jo fullfinansiert av det norske folk. Mm. I tillegg så skal vi også underholde det norske folk, så det er viktig at alle er fornøyde her, for ja, dere har betalt for det selv. Men det norske folk da, når du sier det norske folk, så tenker jeg at, at det er liksom de fleste som bor i Norge, men det er du ikke, vi er ikke på langt nær. Vi får underholde penger fra de fleste i Norge, men vi underholder de færreste. Vi får jo ikke penger, altså det er jo relativt billig å lage dette radioprogrammet, ikke ja, sant? Så det er ikke så mye av penger som altså, de lisenspengene som, ja, nei, som går bare til oss, nei, det skjønner jeg. Men jeg bare folk tenker opp i havet faktisk. Ja, det kan du godt si. Men det er jo ikke lisenspenger lenger nå, det er jo skattepenger. Ja, det er vel ikke skattepenger heller. Jo, det er vel det. Nei, men det løses vel, det er en post. Post, ja. Over skatteseddelen, ja, men man, eller, man kaller eller skatt gjør man det, det må så få være fjernsynsskatt eller kringkastingsskatt. Ja, kringkastingsskatt. Jeg tror det heter det. Ja. Nei, men slags skatt er jo det. Ja, eller, ja, det er en skatt. Må ikke prøve å lure noen med å si at lisens ikke kunne ses på som en slags avgift eller skatt heller. Det var jo det i prinsippet. Det er penger som måtte ut. Ja, det er det. Så sånn er det fortvilet for de som hater NRK og sier, jeg ser aldri på NRK, jeg ser bare på Netflix, og så skal jeg da måtte betale for dette her. Jeg skjønner at de har det hele jævlig. Ja, det er helt men det må jo være et eller annet tilbud på NRK som de også kan sette pris på. Ja, ja, det er ass. Ja, det tror jeg ass. Bare, de vil juge sånn. Ja, et eller annet sånn der, Helene sjekker inn, eller sånn, ser på noen psykiatri. Ja, er, eller Helene gutta. Gutta, det går ikke morsomt. Det. Morsomt. Ja. Veldig, veldig morsomt. Det er et TV2-program for 15 år siden. Eller 20 år siden. Ja. Men det har vært, jeg er glad for at vi lager Helene sjekker inn, framfor at vi sender Helene og gutta i samme tidspunkt. Ja, det i samme tidspunkt, ja, jeg er helt enig. Men Helene og gutta ville sannsynlig mye billigere. Helene og gutta sjekker inn hadde vært veldig morsomt. Veldig morsomt. Nå tar du det litt nivå. Mer av det. Runa, der du sender så. Ja, takk for at dere hørte på radioresepsjonen, og takk for at dere støtter oss økonomisk. Vi er ved veis ende, og neste uke så er vi tilbake igjen på torsdagen. Da er det nærmere seg helgen igjen neste uke, altså. Pilsa helgen. Og med disse ord så avslutter jeg dagens sending med, ja, vi hører Kakka Madafaka med Echoes. Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Du har hørt en podcast fra NRK. Hør flere podcaster og din favorittkanal i appen NRK Radio.